paro nigel ki besoj e blen ish ti vo in town in paro nigel ki besoj snes in vaks bo nig la pe han ville vært sånn litt sånn genert lure sims genert lure sims Ja, skremme seg med sånn utrett og humoren leverer til forventningene på det området. Det kjekk og regnslig holder orden og storebror til Kent. Smart, intelligent, kreativ. Ikke noe negativ? Nei. Jo, Thomas. Han en litt sånn genert Simon som sitter bak og bare passer på at alle er bra. Ingenting da. Det er mange ting. Lynende intelligent. Rik. Smart. Fin kropp. Ja, det er vel vakker egentlig. Det er vel de tingene egentlig som jeg kommer på noe annet, ja. I don't know.